Nå har jeg satt på gråfilter. Fem stopp på den her. Og den står på auto, så det blir spennende å se hvordan det opptaket blir med den her nå. Så jeg skal se, prøve litt og se hvordan det blir. Ingen som kommer bak. Hvordan eksponeringen og slik blir med... Det ikke så lett å se på den bitte lille skjermen bak her, men... Jeg skal ta litt film nedover, så skal jeg en tur til byen. Så jeg skal ned på havna og ta litt bilder, men da kan jeg også prøve den her nede der. Ja, nå jeg på en tur nede på Gjestehavna her, for å gå en liten tur på ettermiddagen og ta noen bilder. Samtidig prøve ut den DJI Osmo Pocketen med filter på. Jeg har satt på 32 ND-filter i dag for å se hvordan det blir. Jeg har ikke tatt på det med Pola-filter, men jeg tok på det vanlige ND-filtret. Står jeg ytterst på Gjestehavna, er nesten ytterst, da er jeg litt til videre bak meg mot andre siden, men her bråker det litt fra luftanlegget, for det er jo isfri havn her, så her er det slanger som ligger og pumper opp luft hele veien, så det skal være isfritt hele vinteren. Her ligger vi i vinteropplag. Bergens båt som ligger her. Her er jo permanente flytebrygger som har ikke blitt tatt opp på vinteren. Og som du ser her så bobler rundt over alle utstikkerne, så her er det isfritt året rundt uansett hvor kaldt det blir. Men det ligger is godt ellers i her. Jeg vil ikke akkurat prøve å gå på den, men det er is hele veien innover, så det er jo ikke noe trafikk inn og ut her nå heller. Så den får ligge stort sett i fri. Men jeg tror ikke det skal mye til for å bryte opp det tynne ishinna som er der, eller den ishinna der. Her er vi bortimot siloen da. Husrekkene som ligger i sola her. Svanene koser seg borte ved bensinpumpene, ser jeg. Er det noen store båter som ligger her? Men det er ikke noe sånn veldig. Det er godt pakket inn for vinteren. Vannkanner rundt hele, eller frost. Jeg vet ikke om det er vann som fryser eller hva det er. Det er farvede, så det er vel noe frostveske her, så de ikke skal sprekke og fryse stykker, tenker jeg. Det blåser litt i dag, en liten bris, men det er ordentlig surt i vind, så det er ikke noe godt og varmt.
så skal jeg gå litt videre bortover her. Og her står det du kan lade batteriene Smart City. Kommer opp her. Halden har jo blitt en såkalt Smart City-by. Og det skal være lading, og her er det ladeoppsett. Ligger her. Ja. Her er det smart benk som det står. Gratis wifi, og du kan lade telefonen og dytte inn USB-plugg selv og få lade her.